Hvilken dato i dag? 17. august. Det noe spesielt denne dagen? Dette jeg må sjekke på kanalen. Første serie Battlezone, fordi den så full av tåle. Jeg tenkte ikke på det. Jeg vil gjerne prøve mer enn det. Da fikk jeg en idé. Robotkamper det beste jeg vet. Men programmet gikk slutt så brått at jeg begynte å gråte. Kanskje jeg kan prøve noe annet. Noen annet under min spesialitet. Over tusen ting jeg gjerne vil få til. Sånne ting fulle av fart. Ja, dette helt sant. Jeg vil gjerne bli populær. Over tusen ting som jeg vil prøve. Nå det klart skal det gå litt ut med mitt delskript. Fordi de har gått 6 år. Hva i huleste skal jeg finne på? Pokémon min smak. Jeg tenkte på noe kult å se. Super Smash turné. Martin broren min. Vi spiller sammen. Super Mario på sin spillkonsol, som et Wii U, som så bra. Vi kan kontrollere hverandre i noen spill som vi gode til. Vi kan ta det for duell. En strategi som burde fungere med energi. Kan jeg få ham til å ligge i japansk kultur? Men da blir han veldig sur. Over tusen ting som jeg ville spise. Jeg har det bra.
så länge jag inte har så mycket stress. Nej, jag känner mig hon är press. Med tusen minne och tusen ting ska jag nog klara och bli populär. För det är helt sant. Över tusen ting som innehåller fakta och upplysningar som i den är på mina lån. Sex år.